V75-omgangen denne lørdagen kommer fra Bjerke travbane. Det er en ny finalerunde i Millionsjansen. Men her skal det duelleres. Det er Elise Kristine Holt og Stian Halmsvedt som skal duellere. V75s første avdeling er finale i hoppecupen for kaldblodshester, og hoppe-NM-vinneren April Faxa står på startstreken, men det har du ikke landet på, det valget. Nei, men det er et kvalitetsfylt flott felt. Jeg tror nummer 6, Christina K, sitter tidlig i tet. Overstarten, den glemmer jeg. Det var en trafikkulykke, hun måtte stå lenge på bilen. Det slipper hun forhåpentligvis en kort tur inn til Bjerke rett i tet. Jeg tror hun kommer til å være funksjonsfin som hun har vært i starten før det, og da tror jeg hun vinner løpet. Men du har valgt. Jeg måtte jo ta NM-vinneren April Faxa. Suveren hoppe. Nå har hun fått to løp i kroppen etter litt pause. Vant enkelt sist. Dette er en veldig god hest. Hun har bra fart i kroppen. Og dersom Christina K. har en litt dårlig dag, så tror jeg at April Faxa kan utfordre. Da ser det altså slik ut etter den første avdelingen, Christina K. som har vært strålende den siste tiden, eller April Faxa som tidligere vant NM for hopper. V75s andre avdeling, det er finale i hoppedivisjonen for varmblodshester, og det er et herlig felt vi har her. Elise, hva har du landet på? Da lander jeg på den store favoritten Fine Wine Fashion. Hun blir mye betrodd, og det med rette. Denne flotte hoppa kan ta stolpe i raden. Hun er utrolig flink og har billig motstand i dette løpet her i forhold til kapasitet. Hun var riktig nok strøket i V75 på Biri sist, men jeg vil tro at hesten er der hun skal være til denne finalen. Mens du har valgt deg ut en pausehest, kan du slå den store favoritten? Tvilsomt, men en motbud måtte jeg finne. Det ble Caramel Volo, som ved siste anledning vi så henne i banen så veldig bra ut. Ordentlig bra hest er Caramel Volo, som jeg føler har fått lite ut av sesongen. Håper at hun får kontinuitet i det fremover, så er det en ordentlig bra hest som kommer til å klatre i klassene. Om hun slår Fine Wine Fashion denne gang, tvilsomt, men er det noen som skal gjøre det løpet, så tror jeg det er Caramel Volo. Caramel Volo er altså valget til Stian. Hesten kommer tilbake etter pause, mens Elise har valgt Fine Wine Fashion, som jakter stolpe i raden. V75s tredje avdeling, der finner vi 8 hester på startstreken, og det er Christiania-pokalen. Og Stian, du har fått velge først her. Hva har det blitt da? Jeg tok nummer 2 Mellemtyr for et løp. Bare gode hester med Mellemtyr. Jeg håper han lar seg stagge fra start, at hun får tatt han av gaten og kjørt i rygger. Da skal dere få se på rakettspurt. Jeg synes han var bra sist, men han blir litt for ambisiøs om han går foran. Over den distansen så håper jeg det blir ryggløp. Da tror jeg Mellemtyr tar det til slutt. Og hvem har du tro på? Jeg har tatt Bajas. Mellemtyr har litt utfordringer og er litt variabel. Men Bajas, han er solid. Han leverer gode løp hver eneste gang. Og selv om det er jo sportrapp, så han starter fra spor 8. Men er ikke avhengig av noe spesielt løpsopplegg for å vinne denne hesten. Og jeg synes han er, ja, det blir min favoritt i løpet. Kan Bajas vinne Christiania-pokalen, som sjeldent går et dårlig løp? Eller to Mellemtyr som strålte i sin siste start? V75s fjerde avdeling. Her er det også veldig fine hester på startstreken i det som er Kai Eriksens minneløp. Og hvem har fått velge først her? Det har jeg, og da har jeg valgt meg Robertson. En veldig god hest dette her, som er herda mot god motstand. Han tåler å gjøre en del selv. Han er ganske god fra start. Han er god i tet, han kan gå utvendig. En ganske god allround-hest, og jeg tror han skal ha en veldig fin sjanse i dette løpet. Ettersom Miss Pepper, som jeg anser som den verste konkurrenten, har bakspor. Og da har det blitt Miss Pepper for din del? Ja, jeg har tatt Miss Pepper. Hun er bra på alt. Nå har hun hatt en pause, men vi har vel sett tidligere at hun alltid kommer godt forberedt ut etter disse pausene. Og hun er ekstremt rask på en speed, så blir det litt tempo i løpet enn hva jeg må gjøre. Vil jeg tro de avslutter året med i tet. Hun har ikke vist så mange svakhetstegn, og det åpner opp løpet litt, og kan baksporshestene komme inn i leken. Kanskje til slutt, og Miss Pepper er mitt valg. Hvem vinner altså Kai Eriksens minneløp? Begge disse hestene jakter sin tredje strake seier.
V75s femte avdeling. Det er finale i grunndivisjonen for varmblodshester. Distansen er 2100 meter. Og Mammy Survivor blir trolig favoritt her, og den har du tro på, Stian? Den blir favoritt i løpet, og det med rette. Jeg tror han er å finne tidlig i tet, og da tror jeg Mammy Survivor er vinner. Kan den slås? Jeg tror at Stian sitter på den beste hesten her, men jeg valgte meg ut Jackson Cage. Nå har han et flott innerspor her, så han har sikret en fin reise. Dersom det løser seg litt for han, så er ikke denne hesten så dårlig, så det blir mitt motbud. Vi får se om en Jackson Cage som har en seiersprosent på 20 kan slå 6 Mammy Survivor som har en seiersprosent på 50. V75-6, der finner vi kaldblodser på startstreken når det er finale i grunncupen, og distansen er 2100 meter. Også her, Elise, Gyllenjoker har radet opp, og det blir ditt valg. Ja, det gjør det. Han kan ta sin fjerde strake seier nå, har vært helt suveren denne hesten, og han står jo litt dårlig til her ettersom det er sportrapp, men han har slått disse hestene flere ganger tidligere, og jeg tror han gjør det igjen. Mens du har valgt Jerven Junior, som sjelden går et dårlig løp. Jerven Junior er bra, men sportsrapp da, spor 8, han er vant til å møte gode hester, Jerven Junior. Formen er fin, han har en bra kusk, han har et åpent spor i det minste, så jeg håper på litt offensivt opplegg. En toppdag for Jerven Junior, men det tror jeg også må til for å slå Elises valg Gyllenjoker. Hvem blir vinneren av den sjette avdelingen? Gyllenjoker som står i spor 11, eller Jerven Junior som har fått spor 8? Da har vi kommet frem til V75-finalen, og det er finale i bransjedivisjonen for varmblodshester. Og her er det du som har fått velge først, eller Sian? Ja, her så tok jeg en hest som er avhengig av overpes, men jeg har alltid likt Allegrito veldig godt. Hatt en liten pause, men han kan få fine rygger å gå i siste 800 meterne her, for jeg tror det blir... Det ligger an til å bli bra tempo på første 7-800, forhåpentligvis også første runden. Og da kommer baksporshesten inn til slutt, så jeg skal ha ryggen på Kanopus siste 800 meterne med Allegrito. Så sitter Kolla der i finalen. Ja, og hvordan skal dette gå for din del når du har valgt Kanopus? Jeg har valgt Kanopus. Nå ble han kjørt veldig pent med sist, sikkert med tanke på nettopp denne finalen. Jeg liker Olympic vinner i løpet, men Tayo har jo stått på innsiden. Andre stallhesten til Frode Hamre kan ligge an til at det blir litt tempo på løpet som Stian er inne på. Og Kanopus, han kan få det rette løpet da. Han kan jo gire seg opp litt, men han har gode avslutninger å by på, så det blir min hest i løpet. Ja, da er altså valgene falt på 12 Agrito og 11 Kanopus, som begge har vunnet 3 løp så langt i år. V75-valgene er tatt, og hvem har du mest tro på av dine valg, Elise? Gyllenjoker. Ja. Hva sier du da? Jeg tror Christina K. vinner V75 igjen. Det er klart for en herlig V75-runde fra Bjerke Travbane, og det går som vanlig i gang klokken 15.00. Lykke til!